Putin kaller Vesten for fienden, og Russland krever en ny verdensorden. Og mål er å svekke tilliten til våre demokrati. Så hva gjør Russland i praksis for å få til det? Mye skjer på nett, og det skal vi se nærmere på nå. Vi skal ha besøk av en som er ekspert på cyberpropaganda og påvirkning. Han jobber som spesialrådgiver ved Forsvarets forskningsinstitutt. Ta godt imot Eskil Grendal Sivertsen. Takk for det. Påvirkningsoperasjoner har blitt et geopolitisk maktvirkemiddel som har fått stor utbredelse. De mest kjente for, og mest relevante for Norges del, ifølge tjenestene, er Russland og Kina. Russland har drevet med dette lenge. Vi kan finne det i russisk doktrine tilbake til 20-tallet og KGB-tiden, og de er fortsatt frem til i dag, så det er ikke noe nytt. Men vi ser jo mer av det nå med sosiale medier, selvfølgelig. Og det mest første og mest kjente sånn eksempel i nyere tid er jo selvfølgelig amerikanske valget i 2016. Og det var først da det egentlig gikk opp for mange hva Russland driver med, og hvor omfattende det er. Og i årene etter det, så har det blitt kartlagt påvirkningsoperasjoner mot en rekke land i hele Europa. Norge har, så vidt vi vet, vært relativt forskånet fra det. Men og en, kanskje en sånn blindzone vi har, som jeg savner litt i debatten rundt det, er hva som skjer i resten av verden. Russland bruker store ressurser, blant annet på å undergrave tilliten til Vesten i Sør-Amerika, i Afrika og Sørøst-Asia. Og i spol fram til i dag, et eksempel på en russisk påvirkningsoperasjon mot Europa, ble avslørt i september i fjor. Da var målet Tyskland særlig, Frankrike, Italia og en del andre land. Det Russland gjorde da var å klone 60 kjente nettaviser, The Guardian, Der Spiegel, Welt i Tyskland og så videre. Det så helt ekte ut. Nettadressen var veldig lik den originale. Og innholdet var jo da på lokalt språk, og det ble pushet av russisk propaganda. Masse løgner og desinformasjon, og også prøve å skape effekter i samfunnet. I Tyskland, nederst til høyre der, så gikk det jo mye, dette var i fjor sommer, da gikk det jo mye på usikkerhet og frykt i den tyske befolkningen for konsekvensene av gassleveransene og energikrisen som fulgte av det. Og budskap som da ble pushet var jo selvfølgelig at dette kommer til å ha så store konsekvenser for Tyskland, at man ikke bør støtte russiske sanksjonene mot Russland og støtte Ukraina, fordi det er i tysk interesse å ikke gjøre det. Samme operasjon ble det avdekt 1633 falske kontoer på Facebook, også på Twitter og Instagram. Disse kontoene ble brukt til å dele lenker til disse falske nettsidene, og også bilder og memes. Og vi snakker jo gjerne mye om faktasjekk og kildekritikk når vi snakker om påvirkning. Memes er effektivt fordi det er egentlig bare ironi, humor, sarkasme, ting som er egnet til å forsterke holdninger som egentlig ikke kan faktasjekkes, og det er ikke så viktig hvor det kommer fra. De gjorde det samme som de har gjort i USA og i mange andre land. Infiltrere den offentlige debatten her i Tyskland ved å gi seg ut for å være tyskere og engasjere da tyskere i en offentlig samtale på her til tilfelle Facebook. Og også dele både direkte innhold og indirekte innhold. For eksempel slutt å dele våpen, gi våpen til Ukraina. Eller at nå får sanksjonene mot Russland for eksempel så store konsekvenser at vi protesterer og bare ser her har vi halve Tyskland som har vært på en demonstrasjon, og så er jo selvfølgelig bilder fra noe helt annet i en annen kontekst. Siste eksempelet var fra Latvia, og det var et forsøk på å iscenesette en falsk demonstrasjon, eller iscenesette en demonstrasjon mot gjeninnføring av den latviske verneplikten. Og for å spre dette så brukte Russland Facebook advertising, ca. 100 000 dollar, og nådde mellom 1,5 og 1,7 millioner franskmenn og 300-400 000 tyskere bare gjennom annonseringen. For du trenger ikke, Russland eller russiske aktører trenger ikke å sitte på disse datapunktene. Det har jo de sosiale mediene. Demonstrasjoner er jo et velkjent triks fra Russland. De har iscenesatt demonstrasjoner rundt omkring i flere land. Her er et eksempel fra utenfor den amerikanske ambassaden i Kiev 9. februar i fjor. Så protesterte ukrainere mot USAs innblanding i
Dette var før invasjon, men da, da var det USA sin, som hadde skapt denne, denne spente situasjonen, og brukte da Ukraina som et oppmarsområde. Og da protesterte ukrainerne mot amerikansk innblanding. Tilfeldigvis var det en vestlig reporter på stedet som snakket med disse. Og de hadde, det var stort sett pensjonister, de hadde fått en telefon fra Natasha og tilbudt litt penger. Og blitt kjørt inn på med buss, tildelt, utdelt sånne engelskspråklige banner, satt opp foran ambassaden, avbildet. Så har det spredt en historie på sosiale medier om at dette har skjedd. Og så er det jo bare iscenesatt. Måten Russland gjør det på er egentlig ganske banal. Sånn i metodikk, men ganske kompleks i utførelse. Det handler jo først og fremst om å konstruere noen narrativer, og disse narrativene er jo kjent nå for de fleste. Ukraina er full av nazister, eller det NATO har utvidet østover og truer oss, så vi må forsvare oss selv. Eller i Russland, så er jo et narrativ, et av mange, er jo at hele Vesten hater oss, og bygger sånne fiendebilder. Dette er jo bare tre eksempler. Så må man jo bevise at disse narrativene er sann. Og da kan man jo bruke ekte informasjon. Det er nok av eksempler på ekte eksempler som kan brukes for å illustrere eller forsterke eller bekrefte et narrativ. Eller desinformasjon, malinformasjon, som er sann informasjon som er egnet til å skade. Et eksempel på det kan jo være for eksempel den norske diplomaten som klikket i resepsjonen på et hotell i Murmansk i fjor og skjelte ut det russiske resepsjonspersonalet og sa at hun hatet russere. Det var en stygg sak. Den videoen ble jo sannsynligvis tatt opp av russisk etterretning, som har kontroll på alle vestlige møteplasser, og delt sannsynligvis, tror jeg, til et russisk publikum for å vise at, se her, det er sant det vi sier, at hele Vesten hater dere, eller hater oss. Så må disse narrativene spres. Da spres det på med et stort nettverk, som jeg kommer tilbake til straks, gjennom forskjellige typer medier, plattformer, sosiale medier og influensere, blant annet. Og en av mange teknikker Russland bruker er det som i litteraturen kalles flood information space, eller å oversvømme informasjonsmiljøet med mye informasjon, og ofte villedende informasjon. Et godt eksempel på det er Skripal-saken fra 2018. Sergej Skripal var jo en agent, russisk agent, som hoppet av til Storbritannia, og i 2018 så ble han forgiftet med nervegift av russisk etterretning. Storbritannia var raskt ute med å attribuere det til Russland, og på de 4 ukene fra Storbritannia gikk ut med den informasjonen, så produserte RT og Sputnik 735 nyhetssaker om forgiftningssaken, med 138 forskjellige fortellinger om hva som egentlig kanskje kunne ha skjedd her. Så jeg tenker en sånn key takeaway for å forstå russisk propaganda, det handler ikke nødvendigvis om å få stå tro på en løgn, men å få stå tvile på hva som er sant og hvem vi kan stole på. Måten Russland gjør det på, de har bygd opp siden i hvert fall 2014, og for så vidt startet litt før det også, et omfattende økosystem av, som fungerer, som henger sammen med hverandre. Denne modellen er utviklet av amerikanske utenriksdepartementet, og jeg synes den er ganske godt egnet til å forsøke å skape en forståelse av det systemet. De deler opp i 5 kategorier mellom det som er åpent og det som er fordekt. Fra venstre, offisiell myndighetskommunikasjon, uttalelser fra Putin, Lavrov eller russisk ambassaden her i Oslo for eksempel. Statskontrollerte medier, RT, Sputnik, de kjente som vi vet er offisielt russisk, også type organisasjoner, sosiokulturelle organisasjoner som er russisk. Og den fjerde, nei tredje, proxykilder, det er en stor underskog av russisk kontrollerte nettsider, som tilsynelatende er uavhengig og legitim, men som styres direkte eller indirekte av Kreml. De finnes på mange, mange forskjellige språk, i hvert fall 30 forskjellige språk. I våre datasett så har vi ca. 4000 nettsider på pilar 2 og 3, som er russisk kontrollert, som brukes til å spre propaganda. Fjerde, sosiale medier. Da snakker vi om falske kontoer, botnettverk og så videre. Bruker sosiale medier til å skape demonstrasjoner og den type ting. Og den femte er cyber-enabled disinformation, altså det å for eksempel hack and release, stjæle informasjon som du lekker, forfalske dokumenter eller ta over nrk.no for andre forsider for eksempel, og også tjenestenektangrep inngår der. Det glemte jeg å si, i den midten så inngår også alt som er på en måte en sånn forlenget arm. Influensere har blitt veldig populært, det er ganske mange eksempler nå på influensere på TikTok, på YouTube,
fronte russiske narrativer, og som ser da tilsynelatende legitim ut. Dette fungerer i samspill. Det kan starte hvor som helst. For eksempel så kan man se for seg at i pilar 2, RT lager en sak basert på et forfalsket dokument i pilar 5. Når RT gjør det, så gjør de det fordi de har fått beskjed om å gjøre det fra Kreml. Ikke nødvendigvis akkurat hva de skal gjøre, men de får beskjed fra Kreml hvilke narrativer de skal pushe, og hva de ikke skal snakke om. Så kjører RT og Sputnik ut den, og da vil hele denne underskogen av andre nettsider i pilar 3 følge med på det, og forsterke og dele og lage egne saker som de refererer til hverandre på. Og så spres det på sosiale medier og forsterkes med botnettverk og så videre. Og da blir saken kanskje så stor at du får en uttalelse fra russiske myndigheter. I tillegg så vil russiske myndigheter, diplomatkorpset, veldig aktiv på sosiale medier, også ambassadene, og dele all denne propagandaen som produseres ut på sine nettverk. Og når får en russisk uttalelse, så er det nok til å lage en ny sak, og så har du den går i gang. Så den enes output blir den andres input, og da oppnår du i hvert fall to effekter. Det ene er at det blir veldig vanskelig å finne ut hvor startet egentlig det her. Og det andre er at du kan få en sak som er i utgangspunktet veldig liten eller ikke eksisterende til å bli veldig stor. Og så foregår ikke det her bare inni det russiske økosystemet. Når det er så omfattende, så plukkes det jo opp av mange og videreformidles og kommer inn i vår nyhetsstrøm og farger måten vi ser på verden på. Flere måter det kan gjøres på, for eksempel sosiale medier. Stegan.no ble nevnt i forrige foredrag. De er desidert største sprederne av russiske narrativer i Norge. Eller for eksempel på sosiale medier av politikere, som i dette tilfellet Thomas Fetsch fra Alternativ for Deutschland, som har delt en lenke til en falske klona versjon av Bild i fjor sommer. Og så kan det være subtilt. Måten vi snakker om ting på, altså russiske narrativer, øverste høyre, VGTV, kunne rapportere i fjor, snakket om Mariupol, og da står det at ASA-bataljon er en omstridt høyreradikal og nasjonalistisk paramilitær gruppe som av mange regnes som nazistisk. Dette er jo et klart ekko av russisk propaganda. Neste eksempel er frokost-TV på BBC dagen etter den fullskala invasjonen i fjor. Februar i fjor. I'm at the border just now. We got just in time, but we're ahead of most people. Dette var da brittisk frokost-TV som kunne melde om at nå er krigen i gang. I morgentimene i dag så fikk vi en overflyging av russiske kampfly over Kiev. Problemet var jo at det var jo bare tull. Dette klippet her, det var fra et flyshow to år tidligere, og hadde allerede blitt avslørt av mange redaksjoner. Men så kan det hende at faktasjekkerne i frokost-TV ikke er så mange eller så på påskudd, så da går den igjennom. Og det er jo alvorlig, fordi vi har tillit til BBC, og vi bør ha tillit til BBC. Da tror vi på det, og kanskje vil også norske og andre redaksjoner spre den samme saken, fordi BBC forventer vi har kontroll på dette. Så hva betyr det handler om? Egentlig, Russland forsøker å skape mange forskjellige effekter, svekke tilliten i samfunnet, øke polariseringen, påvirke politisk handlingsrom, og alt handler egentlig om å påvirke virkelighetsoppfatninger til ulike målgrupper. Og i russisk doktrine så er det beskrevet denne formen for manipulasjonskrigføring, hvis man kan bruke det ordet, beskrevet som refleksiv kontroll. Og litt forenklet så kan man si at refleksiv kontroll, det er å manipulere virkelighetsforståelsen til en målgruppe som gjør at vi forandrer tolkningsrammen vår. Vi opplever, vi får en annen kontekst å vurdere hendelser og fakta i, som gjør at vi tenker på en annen måte. Hvis vi tror at Ukraina er full av nazister, eller at det begås massive folkemord i Donbass, så er det kanskje lettere å tenke at det er legitimt av Russland å gå inn og gjøre noe med det. Det kan få problemer for oss alle, på mange nivåer. Situasjonsforståelse, dette er en modell vi bruker også i forsvaret, som er ganske enkel. Situasjonsforståelse er en forutsetning for å ta riktige beslutninger i krise, uansett hva du gjør. Første nivå er jo persepsjon, altså hva foregår rundt oss. Vi ser oss rundt, vi tar inn data og informasjon, og lager oss et bilde. Neste nivå er jo comprehension, forståelse. Hvordan tolker vi og forstår vi det som skjer rundt oss? Og neste er jo projection. Hvis denne utviklingen får fortsette, hva kommer til å skje i morgen, om en uke, om en måned, om et år? Og så tar vi en beslutning som vi setter ut i livet. Så er jo problemet, eller utfordringen, er jo at hvis
Vi har ulik, hvis vi har blitt, vår virkelighetsoppfatning har blitt påvirket på alle nivå 1, så vil jo hele resten av den logiske rekka bli jo da forkludret. Og det kan jo få mange forskjellige effekter. Jeg har tatt med bare tre her. For eksempel hvis vi sitter og det kan forkludre politiske beslutningsprosesser og krisehåndtering. Hvis vi i en totalforsvarskontekst, for eksempel, skal sitte med 14 aktører rundt et bord og bli enige om okay, hvordan skal vi håndtere denne krisen som rammer hele samfunnet. Hvis de 14 aktørene sitter med litt forskjellig virkelighetsoppfatning, så vil vi ikke ha bli enige om hvordan skal vi forstå det og hva er riktig å gjøre med dette. På samme måte, hvis de som sitter og tar beslutninger har en annen virkelighetsoppfatning enn publikum, så vil jo de beslutningene som tas fremstå som helt uforståelige. Og det vil jo kunne svekke tilliten mellom befolkningen og myndighetene, og også føre til at det tar lengre tid å ta de beslutningene. Det kan forsterke polarisering, åpenbart, hvis man ikke har noe forståelse for hvorfor beslutningene tas, og mener at det er feil fordi at man forstår verden annerledes, så vil man jo ikke ha tillit til de som tar den beslutningen. Internasjonalt tenker jeg også vi bør være litt opptatt av. Russland forsøker aktivt å svekke omdømmet og tilliten til andre land, eller slå en kila mellom land i EU, i NATO. Og så har det jo ikke vært så vellykka med det, i hvert fall internt hos oss. Men det er klart, hvis våre allierte eller andre samarbeidspartner som vi er avhengige av på en eller annen måte, har et inntrykk av at det er vi som er aggressoren, eller at det er vi som er, har skylda selv i den situasjonen som har oppstått, så kan det jo hende at det tar lengre tid å få hjelp og støtte. Kanskje i verste fall kan det hende at vi ikke får det. Og det er jo tre eksempler på hvordan dette kan påvirke på oss da. Så jeg tenker at det er viktig å forstå at det Russland gjør, dette handler mye om mye, mye mer enn desinformasjon. Desinformasjon er en måte å påvirke på, men vi bør være mer opptatt av hvilke effekter man forsøker å skape og hvordan man kan komme de effektene i møte. Helt til slutt så har jeg lyst til å ta med et litt eksempel fra Ukraina. Ukraina driver jo ikke med denne typen manipulasjon, så vidt vi vet. Jeg har ikke sett noen tegn på det, og det tror jeg er klokt, fordi de trenger å ha en, på en måte en legitimitet, en moralsk ansvar her i å fremstå som rettskaffen. Vi har noen tidligere eksempler i krigen, ble nevnt tidligere her, Ghost of Kiev, som var en sånn myte som egentlig var litt kul, men som er falsk. Det fikk også Ukraina en del kritikk for. Jeg har ikke sett noen eksempler på den typen offisiell desinformasjon siden. Ukraina gjør det på en annen måte. Alt dette handler om strategisk kommunikasjon, bruker forskjellige metoder for å påvirke en målgruppe. Russland gjør det med illegitime virkemidler. Ukraina har tatt en annen take på det. Og i stedet for å bare debunke eller imøtegå russiske falske påstander, så gjør de det på en litt annen måte. Her er et eksempel fra par måneder siden, tre måneder siden kanskje, noen av dere har kanskje sett det. Det ukrainske forsvarsdepartementet er jo, og Ukraina generelt, er jo nå opptatt av at Vesten ikke glemmer oss. De trenger å få vedvarende våpenstøtte og bistand. De vet sannsynligvis at vi blir lei av krig og elendighet og kan gå i metning. De er opptatt av at vi skal ha sympati for dem og like dem. Da er humor et viktig virkemiddel, og denne ble da delt på sosiale medier av det ukrainske forsvarsdepartementet for å takke Frankrike, men det er på engelsk. Jeg tenker at målgruppa er nok større som så, og sannsynligvis mot hele det vestlige publikum. Tusen takk, Eskil. Du kommer tilbake og skal være med i diskusjon, og send gjerne inn spørsmål hvis du har det til Eskil. Men jeg må jo spørre deg, hva synes du som følger nøye med om det Ukraina gjør på denne typen påvirkning? Jeg synes det er veldig spennende å følge med på. Jeg synes i hvert fall den offisielle myndighetskommunikasjonen er ekstremt god.
Og det handler om forståelsen for målgruppa. Hvis man ser disse talene som Zelensky har til nasjonalforsamlingene, og hvilken research som går inn i å vite akkurat hvilken målgruppe man snakker til, hvilke emosjonelle knapper skal vi trykke på for å få målgruppa vår til å høre på oss, så jo det imponerende, synes jeg. Og det synes jeg egentlig gjennomsyrer mye av ukrainsk offisiell kommunikasjon. Tusen takk, du kommer snart tilbake igjen. God applaus til Eskil.